Velkommen til en ny turnering. Nå skal vi avgjøre hvem av jentene det blir som skal møte Vibeke i fekteduell. Dette blir en turnering som krever hurtighet, styrke og som avsluttes med et smell. Da kan dere bare følge meg. Jenter. I denne turneringen så skal dere hente 6 kanonkuler og tenne på lunta til en kanon, sånn at den fyrer av. De 6 kanonkulene er fordelt i 3 kasser sammen med mange steiner. De skal hente ut kanonkulene, men først må steinene fjernes. Deretter skal kanonkulene fraktes til kanonen og plasseres i renna, sånn at de ligger klare til lading. Så skal lunten tennes, og den første som fyrer av og får kanonen til å smelle, har vunnet. Dere skal konkurrere mot hverandre 2 og 2, og de 3 som vinner sine runder er sikra, mens de 2 med aller dårligst tid må inn i en avgjørende runde, hvor den som kommer sist blir andre duellant. Derfor så er det veldig viktig at dere fullfører hele konkurransen så fort dere greier. Er det forstått? Jeg har trekt hvem som skal gå mot hvem, og det ble Emilie mot Anja. Det ble Gro mot Marie. Og så ble det Madeleine mot Malin. Emilie og Anja, dere er først ut. Klar, ferdig, gå! Den tar ikke fyr. Jeg leder masse på Anja, men jeg vet at hun kan ta meg inn ganske fort. Det er jo det verste, at hun kan fyr på fakkel. Helvetes! Kom igjen, Anja! Og når jeg endelig får fyr og springer bort, så tar hun ikke lunta fyr. Bra, Anja. Bra, Anja. Kan dere stå der? Gro, Marie, klare? Klar, ferdig, gå! Veldig bra. Kom igjen!
Det bra, kom igjen. Ikke løp. Ja, det bra, Gro! Ja, Gro! Kom igjen! Kom igjen, Gro! Det kjempebra! Kom igjen, Gro! Kom igjen! Du må bare hive den fra deg. Skikkelig glad, skikkelig lettet, og jeg gleder meg bare egentlig til å komme tilbake igjen til vårt lille fengsel, alt du får si, og være med de andre. Madeleine og Malin, deres tur. Klar, ferdig, gå! At Malin sniker seg litt innpå, bare sånn i hjørnet på øynene. Kom igjen, Malin! Det er når de her er fra gjengen på siden av meg, at oi, det var likt. Det er da jeg skjønner at oi, dette er faktisk likt. Resultatene. Anja, Malin og Gro, dere tapte deres runder. Og den som hadde best tid, og som dermed er sikret, det var Malin. Så det betyr at Anja og Gro, dere skal møte hverandre i en siste avgjørende runde. Og den som kommer sist, den blir andre duellant. Hvis jeg var i duell med Vibeke, så blir det jo veldig spesielt i og med at jeg er veldig god venn. Så det blir litt sånn, ja, litt tungt, tror jeg. Gro og Anja, det er finalerunden, så nå gjelder det. Klar, ferdig, gå! Trykk på
kommer jeg til å spørre meg om. Hvorfor tente jeg ikke den lunten? Men jeg ikke veldig glad i spill. Det var bra. Hei, Lene Vibeke! Det var sykt bra jobba. Det var så lite. Det var sykt bra.